som du sikkert vet, snirklet det seg en liten og bortgjemt sti langs Ytterelva. Godt skjerma for trafikk går den helt uten elven, I et idyllisk landskap. Stort sett. For det bare en stor vederstyggelighet. Nemlig det her. Ikke alle folka og det de gjør, men alt rotet som ligger til kommunens snødeponi. Jeg trodde det var grus her, men det jo ikke det. Apropos folk, hva de driver på med? Nei, det initiativet til Nils Henning Høgland skjer på Facebook, og vi har flere som tenker seg å rydde opp her. For at vi bryr om en attraktiv turist, eller en vei for oss alle sammen som vi liker å gå på. Og så når det ser ut sånn som sånn her, så er det ikke særlig attraktivt. For her er jo deponiet til Rådhus kommune med snø om vinteren. Og så er det ikke opprydda. Jeg sier litt om hvordan dere synes det ser ut her. Nei, det er jo helt for jævlig for å si det rett ut. Det er jo et veldig fint område. Og det er jo ikke godt ro at det skal bli år etter år rasert på grunn av snødeponiet. Jeg var i tidligere i vinter, og da så det enda verre ut, selv om en del av grusen var gjemt under snøen. Problemet all plastikk og annen forurensning, som gjerne bitt seg ut grusen og deretter blir med ut i elva. Hva er det kommunen burde gjøre her? Nei, de må vel finne en annen plass og deponere snøen. Det har vært en gjentagende problem i flere år. Så virkelig er det bare Nils Henning som tok initiativ til å gjøre noe med det. Altså. Det er enorme mengder med søppel. Men jeg var tidligere i vinter, og da så det nesten verre ut. Hva har dere gjort så langt her? Nei, men Nils Henning sa da at bare så i går på her, så er det noen som har vært her og plukket søppel også. Så det er nok noen som har til litt etter hvert også. Og så ser jeg at det er gjort noen forskjønning litt lenger ned her. Hva er det for noe? Det er ikke kjennskap til, men jeg har møtt noen som har holdt på å ordne den lenger nedover. Det er helt utsugen med sko. For det er jo en veldig fin plass, for det er både unge av vaksine og tilreisende å gå langs Ytterelva. Men nå virker jo som det går ganske radig unna her. Det er da ikke med bra med folk. Det er kommet kjempebra med folk som tror Nils Henning er fornøyd med her. Det var altså Nils Henning Øglen som inviterte åt denne dugnaden. Og 15 personer ble med å plukke søppel, rydde kvist og rokke utover grus. I forkant av redaksjonen var det stilt spørsmål om kommunen kanskje burde være med. Men dessverre, det var ingen stor delegasjon derfra som møtte opp og tok i et tak. Men jeg la merke til i hvert fall ett medlem i kommunestyret som var med å rydde opp. Nå har det kommet signaler på at kommunen skal komme med en bedre løsning, slik at vi slipper å oppleve slike bilder som de her neste vinter også. Lett oss håpe det.